Og fure på hva en fremme kasse kommer ned med oss på hauen. Ken da? Hvor er han? Der! En årelatte på Steinebrekk, gå! Hvorfor fremmer gass følger prest og bøye? Hei, du kjenner kanskje han som følger presten og bøye? Du,
skulle ikke være Nye Kapellanen, vet jeg. Jo. Og da var han, du. Skulle vært seng med deg. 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 Skulle vært seng med deg.